skal vi dra snart. Kan du lave en kopp kaffe, Thomas? Var det fort? Du må vise litt hensyn til oss to som trenger litt mer tid. Her er det jeg skal vise deg. Åh, den gamle barneskolen min. Ja. Det trodde du hadde glemt. Nei. Nei, jeg litt imponert over det, husker det. Og de årene jeg gikk her da, det var veldig viktig for meg. Ikke bare fordi det var barneskolen, men også fordi det er en tid vi ikke har lenger. Nei, men det er så sjelden vi treffer hverandre, så jeg tenkte det var litt viktig å ta deg med hit. Ja, jeg setter veldig pris på det. Ja, hva er det for noe? Jeg er VM. For meg så har det betydd veldig mye å ha deg ved min side. For eksempel da, husker du den gangen, altså første skoledag? Ja, og du var den eneste som... Ja, hva er det for noe? Jeg er sulten. Ja, men vi skal dra hjem nå, så skal du få den maten. Jeg tror det er best vi drar hjem, ja. Han trenger litt mat nå. Han begynner å bli sulten. De gamle kløne! Jeg trodde dette skulle bli en koselig dag, jeg, Thomas. Vel, det trodde jeg også. Du kunne i det minste tatt hensyn til Jonas. Far. Vi har vært igjen det her før. Hva er det du mener for noe, Thomas? Kan du slutte? Jeg orker snart ikke mer. Mange må jo si det. Jonas er død. Tror du ikke jeg også skal ønske ting var annerledes? Tror du ikke går én dag uten at jeg angrer og ønsker at jeg kunne gjort ting annerledes? Jeg skal også ønske at han fortsatt levde. Men sånn er det ikke. Du må komme tilbake til virkeligheten. Jeg vet det er vanskelig. Men vi har hverandre. Hallo? Går det bra her? Jeg hørte noen lyder, og så sto døra åpen. Ja, vi skal dra nå. Vi? Ja, jeg er faren min. Thomas, det er ingen andre her.